vegetables. Ja, Norge har, utrolig nok, kan vi vel nesten si, alltid vært representert på de store internasjonale operascener med store operastemmer. Vi har allerede hørt flere av dem her i kveld. Og her, nok et stort internasjonalt navn, Solveig Kringelbotten, her i Ågots fjellsang av Valdemar Trane, hentet fra syngespillet Fjelleventyret, som kom ut så tidlig som i 1828. Og her, i en versjon som jeg aldri har hørt før, med ekte nevelur på scenen. Og dette er altså slik i originalen fra Valdemar Trane sin side. Og det er Gaute Vikdal som trakterer nevaluren. Come to
En hel norsk Solveig Kringlebotn her I Ågots fjellsang av Vagmar Trane. I spennende samspill med Gaute Vikdal på Neverlu. Og dette vakre bildet vi så her, det var altså fra Brudeferden I Hardanger, balletten fra 1981 med Paul Olsen og Andreas Dahlhus og Kåre Bromstad.